har vi Beauvais Battle Royale her på Holmenkollen Park Hotel, fint sted over Oslo. Det en kodekonkurranse, en hackathon, hvor nå 50 utviklere har fått en oppgave hvor de skal programmere en robot. Først skal de bygge den. Det var dritvanske. Ja, men du må ta av den der lappen da, opp her. Og så skal de programmere den. De har fått en instruksjon at den skal kunne fjernstyres med en eller annen form for kontroll. Og at den skal kunne se ved hjelp av et kamera. I morgen tidlig så får de vite hva konkurransen dreier seg om, og hva roboten faktisk skal gjøre. Tanken er at turrobotene skal kjempe mot hverandre. Og målet til konkurransen er å sprekke den ballongen til motstanden. Så ja, det hva vi skal gjøre i dag. Jeg lager tentakler. Vi kjører blekksprutmodellen. Som en ganske gammel og velkjent modell jeg fant på nå. Nå skal vi prøve å beskytte ballongen. Ja, den der. Beskytter vi jo på eventuelle sider. Hvis ikke vi klarer å gjøre noe sånt. Ja, det kan vi jo egentlig gjøre. Ja. Det er vel ingen å tjekke i måte. Nei, bare tape han fast på det. Hva er det? Det er sånn. Sitter fast.